Det her bålet har brennet i mer enn 1500 år. I dag, midt under feiringen av det iranske nyttår, er køa utenfor ildtempelet i Yazd veldig lang. Folk vil se flammen og lære om den gamle religionen. De kept it in a cave for about 700 years. Flammen, som er det fremste symbolet på zoroastrianismen, ble altså gjemt for muslimene i mange hundre år. Iranerne var redde for at bålet ble sløkt og ødelagt. I dag er det stor interesse for å lære mer om denne historien og om den gamle religionen. Tror iranere er både nysgjerrig på den gamle religionen, og så når det går en stund fram, de studerer om gammel religion og finner ut at religionen er litt mildere enn det som vi har i dag. Symbolene de går igjen i hverdagen, som smykker, på t-skjorta eller som pynt i en bil. Men hva sier egentlig presteskapet som styrer Iran til denne interessen for den gamle religionen? Det er mullahene selvfølgelig dyrker sine, men de liker ikke andre religioner. Ingen religion tror på andre religioner. Men de må akseptere fordi det er en del av vår kultur og historie og alt som dreier seg om. Zoroastrianismen går langt tilbake i tid. Andre, nyere religioner er påvirket ganske mye av denne. Det gjelder både kristendommen, islam, jødedommen og hinduismen. Og tilbake til den store høytiden som feires i 2-3 uker i Iran i mars hvert år. Nowruz, altså det iranske nyttår. Det kommer også fra den gamle religionen. And the most important one is Nowruz, the new year that we have here, that it comes back from the Zoroastrians, that we celebrate the new year once a year.